Da har vi en funksjon på side 232 som vi skal derivere. F av x lik x minus ln til x i andre pluss 1. Finn, og oppgaven består i, finn f derivert av x. Det er det oppgaven består i. Løsning. Og av de derivasjonsreglene vi har lært, vi har fire som vi har utpekt som de viktigste, men det jo mange regler, men det fire regler som vi bruker ganske ofte. Og hvilken regel er det vi må bruke i denne sammenheng? Vi skal derivere det her som en differens mellom to uttrykker og et eller annet funksjon. Bruker kjerneregelen, ja. Det må vi også bruke. Så vi bruker flere regler, men hovedsakelig kjerneregelen. Så la oss ta den første først. Vi vil liksom skrive om denne funksjonen her. Vi vil liksom skrive den om sånn. F av x. Skal vi se hvordan vi skal gjøre det her. Derivert. Det er den samme som å skrive på differensialform sånn av x minus ln til x i andre pluss 1. Det er den vi skal derivere, ikke sant? Vi skal derivere den funksjonen der, og så starter vi med å x-derivere x, og hva får vi da? Den er grei, for den er 1, ja, det er helt riktig. F-derivert av x er lik 1 minus. Altså vi får da, vi skal derivere denne karen der, og det blir 1. Og så minus, og så tar vi og deriverer denne karen. Og da skriver vi det her som, skriver det litt omstendelig nå, bare for å ln til 1 pluss x i andre, sånn som dette. Så det første vi har gjort er å bare derivere den der, x som 1, og så skal vi derivere en ln-karen. Men hvis det hadde stått bare ln x her, hva hadde svaret vært da? 1 over x, ja. Og så hvis det hadde stått det her, av f av x er lik x minus ln x, og så tar vi f derivert av x. Hva får vi da? Hvis det hadde stått dette, så får vi derivere denne først, og så får vi 1 minus den deriverte av ln x, som er lik. Den deriverte av ln x, 1 over x. Så da, den var faktisk ganske enkel å derivere denne. Gjort, du bare nesten skriver ned svaret. Det trenger ikke hva mer enn det. Så enkel var den. Ja, men det er ikke så langt unna her heller da. Men det er litt mer styr inni her nå, og oi, sånn. Og hvordan løser vi det når det er litt mer styr inni her? Du gjør det på samme måte, det var etter gangen kjerneregelen. Ja, du gjør det på samme måten, men du bruker kjerneregelen. Det er helt riktig. Slik at da skriver det her 1 minus, og så skriver vi du av ln til u gange du dx. For hva er da kjernen u? Hva er u'en i dette tilfellet? Ja. X i andre pluss 1. Ja, det er ikke helt det som står her da. 1 pluss x i andre. Ok, men da må vi viske ut her da. Nei. For det at, en ting at 7 ganger 3, her er favorittligningen min igjen da. 7 ganger 3 er lik 3 ganger 7. Men det å jammen med er sånn at 4 pluss 3 er altså samme som 3 pluss 7. Av samme grunn. Slik at det gjør ingenting om vi bytter rekkefølgen her.
Okej. Okay. Så u-deriverar vi den här, vad får vi då? U-deriverar vi alla nu? Då blir det 1 över u, ja. För då brukar vi oss den regeln som står på sidan, kan det vara 44 i kompendiet, var det? Nej, 44 i formelsamlingen. Då blir den deriverad av denna. Deriverat av denna där, 1 över u. Så det blir 1 över u här, gange kjernderivert. Och så ska jag x-derivera den karen här, vad får jag då? 2x. Och nu är jag nästan i mål. För det enda jag trenger att göra nu, det jag gör, jag bara tar den karen här och så flyttar jag den upp, eller den är uppe. Och så delar jag på u, men så sätter jag in för u, som är detta. 1 minus 2x delt på x i andra plus 1. Enig? Så det enaste det jag brukt man har, det är kärnregeln som vi har brukt här plus det faktum att den deriverat av ln x är 1 över x. Grejt. Då har jag lyst att viska ut det här för att få lite av det plats. Och då startar vi på ett nytt kapitel. Kapitel 5, räcka och följa. Så hvis vi alla slår upp då på nästa kapitel. Så är det följa och räcka kapitel 5. Låt oss slå på det. Fem. Räcker och följer. Okej. Upp med han, alla som har hört om sigma-symbolet, summe-symbolet sigma, upp med han. Ja, det är över halvparten. Okej, okay, bra. Och summetegnet, det är bara för att slippa skriva en summen där. A1 plus A2 plus A3 plus A Nils. Så ser vi att hvis vi har med Nils antal led, så har vi en sån liten subskript här. Är någon som husker, och det kan vi skriva ner här nu. Hvordan vi gjorde det med, hvis vi hadde et uttrykk, x, og hvis vi skrev noe nede, så er det navn, men hvis det står ting oppe, så er det eksponent. For eksempel, x i andre, så betyr det jo x gange x. Eller ikke x gange x. Men x kan være x... termin. Da ser vi at her er det et navn. Slik at vi kaller da her nå SN, navnet SN, det betyr i en sammenheng her at det er N antall ledd. Så ofte er det sånn at vi må skille mellom ting er oppe eller nede, for hvis det er oppe, og det er tall som står her, så betyr det x gange x, altså det betyr noe matematisk. Men hvis vi skal navngi noe, skrive noe vanlig norsk, så gjør vi det der nede. Som regel så gjør vi det. Og når du har en endelig sum, så er n her, da slutter vi, da starter vi med i lik 1. Og hvis dere vil, så kan dere skrive i for indeks. Så vi skriver her, sum. Kan vi ta
as n är lik sigma i är lik 1 till n av ai. Och visst om ni vill så kan ni skriva i pil dit summationsindex. Summations-index. Det är in, alltså indexen går från 1 och upp till Nils. Någon börjar med 0 och tar med A0, A1, A2, A3 och sånting, så det varierar lite grann. Visst vi går vidare och ser på ett av exemplen här. Oj sån. Det var något som skedde. Så ser vi det att på sida 237 så har vi en del exempel. 238 så har vi en del exempel. Och det summeras upp i regnereglan på 239. Men nu har jag lust att göra bara reglan. Och så ska vi bruka stirrmetoden och stirra dem i sänk och förstå varför regnereglerna må bli som de blir. Så därför så slår jag upp här i en satsning. Om regnereglerna sida 239. Och där står det. Att sum i är lik 1 till n ai plus summe i är lik 1 till n bi är lik summe i är lik 1 till n av ai plus bi. Så nästa regel, sum från 1 till n av en konstant c gånger ai, kan vi sätta konstanten utanför och så ta summen. Och till slut, visst vi har summe i 1 till n av ai plus c, så är det samma som summe från i till 1 av n ai plus n gånger a. Det ska vara en c, ja. Det är helt rätt. Tack ska du ha. Sån. Det är de tre summationsreglerna vi har så långt. Låt oss se om de här är rimliga. Vi har lite plats där nu. Så jag tror vi ska greja att komprimera det väldigt gott. Antingen lite vänster eller lite höger eller kanske lite bägge delar. Kan ni först skriva upp på tavla och så kan ni skriva upp efterpå för att se hur mycket eller lite plats ni trenger. Låt oss ta bara enkel räcke. Enkel följe. Visst vi för exempel har att vi har på den första här så har vi 1 plus 2 plus 3 som är vi den plus 4 plus 5 plus 6. När vi skriver parenteser och sån så ser du att hvis vi tar först den här så blir ju 1 plus 2 plus 3 det blir ju det samma som 6 plus och det här blir 15. Summerar vi det här så får vi 21. Det som vi ser då, det första har gjort, jag har först tagit och summerat dessa där. 1 plus 2 plus 3, det blir 6. Då fick jag den och därefter så plussar jag på dessa här 4 5 6 som blir 15. Men om vi först om vi delar upp sån eller om vi tar allt i en puff och en smäll. Hvis vi tar bara 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6. Så är ju det 21 det också, selvfølgelig.
Så om vi plusser på ene halvparten først og deretter andre halvparten etterpå, det spiller jo ingen rolle. Og det var jo den ligningen som dere har begynt å like så fryktelig godt. Nemlig at 7 pluss 3 er lik 3 pluss 7. Og så spiller ikke, rekkefølgen spiller ikke noen rolle. Og om vi først legger sammen disse, så blir 6. Og deretter legger sammen disse, så blir 15. Det spiller jo selvfølgelig ingen rolle. Eller om vi tar alle sammen i en puffansmell og får 21, det blir jo selvfølgelig samme svar. For hvilken rekkefølge vil legge til summene på, det spiller ikke noen rolle. Og det er egentlig det denne regelen her sier noe om, at hvis vi først tar den, og først den summen der, er det samme som å ta hele summen i en puffansmell. Hvis du ser på den øverste der, dette er bare min private huskeregel, som ikke står sånn veldig eksplisitt da, i hvert fall, men jeg synes den er ganske god. Se på den øverste der, ligning 14. Hvordan huskeregel har dere lyst til å ha på den der? Jeg har et forslag til huskeregel på den øverste. Her er det uoffisielle greia igjen. Hvilke to hovedmetoder er det vi kan bruke for å faktorisere et uttrykk? Det var to hovedmåter vi kan bruke for å faktorisere et uttrykk. Hvilke to? Ja, felles faktor. Felles faktor, eller bare nullpunkt. Og hvis vi har nullpunkter til et polynom, så har vi også kunnet faktorisere det. Her hadde vi en setning. Det er riktig. Men hva i verden har det med den øverste ligningen der å gjøre? Som huskeregel. Hvis du tar den på alt mye du har, ja. Så kan du gange inn en summe. Riktig, det er helt riktig. Men jeg ville begynt på andre siden og sagt at der har vi en sigma, og der har vi en sigma. Men det var en felles faktor, det. Altså, vi kan si sånn. Ok, her har vi en sigma. Og den starter og slutter på samme sted. Og der har vi en sigma. Ja, men da setter vi den bare utenfor, da. Som en felles faktor. En god huskeregel. Men det viktige er at de starter og slutter på samme sted. Hvis ikke, så går det ikke. Hvis ikke, så er det ikke en felles faktor. Altså, den starter på 1 og slutter på n, den må i hvert fall starte og slutte på samme tidspunkt. Ok. Hvis vi tar en annen eksempel her. Se på den der. En konstant ganger a i. Hvis vi har, tar et veldig kort, hvis vi tar c ned 7 da. 7 ganger 1 pluss 7 ganger 2. Pluss 7 ganger 3. Så det jeg har gjort her, rekka her er jo 1, 2, 3. Men jeg har ganget med konstanten 7 over hele fjøla. Så det er det den her sier. Konstant ganger A1, konstant ganger A2, pluss konstant ganger A3. Er det noen som har lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg noe nå? Sju er felles faktor, ja. Igjen som felles faktorargument. Det er helt rett det. Der er sjuer, der er sjuer, og der er sjuer. Ja, men da flytter vi en karen der utenfor da. Så da blir det 7 parentes. 1 pluss 2 pluss 3. Men det her er jo bare summen, om du vil. Så det her er 7 ganger summe fra i lik 1 til 3. Hvis jeg kaller bare hver enkelt ledd av AI. Med andre ord, den
sjuren har kommet utenfor, den sjuren som egentlig var innenfor, den har kommet utenfor. Fordi at her er det ganging. C-en er en felles faktor for alle AI-er, og da bruker vi ene faktoriseringsmetoden vår, felles faktor, bare putter den utenfor. En annen huskeregel som i tillegg som vi synes er bra da. Du ser at her er det en indeks, og indeksen går fra 1 til n, eller 1 til 3 for eksempel, sånn som den gjør der. Men det er bare den der som har en indeks i på seg. Så det er bare, det er på en måte bare den operasjonen her, om vi kan kalle det det, summe over i, den virker jo bare på i, for det er bare den som har i seg. Og så det er bare den der som har i seg, så kan den bare flytte han der utenfor. Neste. Er det noen som kan prøve å forklare den siste her da? Den her. Hvorfor er den der riktig? Summe AI pluss en konstant. Skal vi ta et eksempel da? Så tar vi favorittrekka vår 1, 2, 3 igjen. Den er grei. Og så tar vi konstantene fortsatt 7. Så da får vi 1 pluss 7 pluss 2 pluss 7 pluss 3 pluss 7. Men på grunn av vår favorittligning som vi har visket ut nå da, og jeg tror ikke jeg tenkte å skrive på igjen på tavla, at 7 pluss 3 er 3 pluss 7, så kan vi si at dette her er det samme som 1 pluss 2 pluss 3 pluss 7 pluss 7 pluss 7. Enig? Men dette her er bare vår vanlige rekke, ikke sant? 1 pluss 2 pluss 3, det er jo bare summen. I lik 1 til 3 av AE, det er jo bare summen. Og dette er 3 sjuere. Og så kaller vi bare C-en for konstant da. For C var 7. Det er konstanten vår. Så vi har 3 sjuere. Og da ser vi at når vi har 3 der, så har vi 3 der. Hvis vi hadde summert 19 ledd der da, summert fra 1 til 19 for eksempel, hva hadde stått der da? Hvis vi hadde summert 1 til 19, hva hadde stått der? 19, ja. Med andre ord, hvis du summerer fra 1 til Nils, hvor mange sånne C-er har vi da? Nils antall C-er. Legg merke til det vi har gjort nå. Nå har vi bare skrevet ned teoremet, vi har bare skrevet ned læresetningene, vi har bare skrevet ned summasjonsreglene, og så har vi hjelp ved hjelp av enkle tidligere prinsipp, for eksempel det her, laget oss egne huskeregler, som gjør at vi faktisk forstår at sånn må det jo bare være. Det må jo bare være sånn. Og det er ikke djupere det som ligger bak scenen her nå. Det er ikke djupere enn at 7 pluss 3 er lik 3 pluss 7. Altså, det spiller ingen rolle på hva vi legger sammen først og sist. Og det er egentlig bare det her sier. At det spiller ingen rolle om vi tar den først og den etterpå, eller om vi tar begge to i samme slengen. Det stammer egentlig herifra. Men i tillegg til det, så ser vi at ja, hvis vi ser på dette som en faktor, selv om det er nesten en operator, kan du si, siden det er en summasjonsindeks, så er det nesten her som en felles faktor, da, for den er jo lik, og den er jo lik der, så flytter vi utenfor. Ja, men da er det jo nesten en felles faktorregel her da, vi kan bruke. Men egentlig det bunnen stammer egentlig herifra, opphavet.
grunden til det. Og så vet ni, det stemmer jo med fellesfaktorregelen vår også. Fantastisk da, alt er jo konsistent. En god huskeregel. Vi kan se på det der som om det var en fellesfaktor. Kjempegreier, se hvor få regler vi egentlig har å forholde oss til. Selv om det kan virke mange, så ser vi at de er liksom sammenknyttet på en måte. Greit. Da går vi til neste side, som 240 blank. Aritmetiske rekker. Og der på aritmetiske rekker på 240, der har jeg lyst å skrive opp definisjonen. La meg bare ta en... Hvor mange har hørt om aritmetiske rekker før og geometriske rekker fra videregående eller andre plasser? Opp med en hand. Ja, det halvparten drøyt, også det. Det videregående dere har hørt om det, eller andre plasser? Videregående, ja. Ja, så jeg tror det en pensum både i R1 og i alle fall R2, det ikke det? Så tror jeg det pensum. Men jeg lader som om dere aldri har hørt det før, og da blir det kanskje litt repetisjon. Men det får vi bare leve med. 5, 2, Arit rekker. Skriv litt kort versjonen på tavla. Side 240. Og nå vil jeg skrive opp bare definisjonen. Og bare en kort ting. Vi har to hovedobjekt, om du vil. Det ene er definisjon, og andre læresetning, også kalt teorem. Hvilken av disse to objektene er det som må ha et bevis, en utledning? Er det definisjonen som må bevises, eller læresetningen som må bevises? Det er læresetningen som bevises, det er helt riktig. For en definisjon er jo bare at det er hva vi bare bestemmer oss for å definere. Dette er bare en definisjon med aritmetisk rekke, mener vi. Det er ikke noe vi kan utlede. Det er noe vi kan motivere og begrunne for hvorfor vi gjør akkurat den definisjonen vi gjør. Det kan det være, men det trenger ingen utledning. Ok. Da skriver vi ned den at aritmetisk rekke er rekke aritmetisk, derfor differansen mellom to ledd er konstant. Der det kalles differens. Skal vi ta og skrive den her litt annerledes da? Arit rekke. Jeg tror vi skriver litt annerledes da. Jeg skriver det sånn at AI pluss 1 minus AI er lik det. Så skriver jeg her bare en def. Er dere enige at det som står der er det samme som står i ligning 521 i kompendiet? Er dette det samme? Er dere enige? Hvor D er lik konstant, som kalles også differens. Og da spør jeg spørsmålet, hvorfor tror dere den D-en der kalles differens? Er det noen som kan prøve å begrunne eller gi en motivasjon for? Hvorfor tror dere at dem som definerte dette her første gang i verden, kaller den der for differens? Er det noen som har en idé om hvorfor det der kalles differens, og hvorfor ikke det kalles noe annet? Det er riktig. Det er differansen mellom to påfølgende ledd. Derfor kaller han det differens. Det er fordi at det ene minus det foregående er en differans. Det er differansen mellom to ledd. Og det er differansen mellom to påfølgende. Det er helt rett. Så det dette betyr at hvis vi tar et eksempel, et eksempel på en aritmetisk rekke, så ser vi her eksempel,
Så hvis vi tar for eksempel at A1 lik 1, og differansen lik 7. Da ser vi da at hvis vi tar da, og prøver å finne summen da, summen fra 1 til 4, så tar vi da de fire første ledda. Og så indeksen starter på 1 og slutter på 4. Da er det AI sånn som dette. Og så da skal indeksen i løpe fra startpunktet 1 til sluttpunktet 4. Og da blir jo det her, hvis vi skriver ut A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Og så setter vi inn. A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Men da kan vi bare sette inn her at det her er jo det samme som A1 da. Hvis vi setter inn tallet nå, 1. Og A2, da har jeg lyst til å skrive på den formen her igjen. AI pluss 1 er lik AI pluss differens. A2, det blir da A1. Så det her betyr at A2 er lik A1 pluss D. A3 er lik A2 pluss D. Og A4 er lik A3 pluss D. Enig? Og så ser vi på den her. A1 var 1, men A2, det er jo det samme som 1 pluss D. Men det her er jo 1 pluss differensen som er 7. Så blir den her. A3. Men det er jo samme som A2 pluss D. Men A2, det er jo 8. Pluss differensen som er 7. Så neste. A4. Men A4, det er jo A3. Som er det her. Som er 15. Pluss differensen, som er 7. Og det her er lik 46. Så har jeg et spørsmål. Differensen der. Har den noen begrensninger? For eksempel, må den bare være positiv? Eller kan den være null og negativ, den differensen det? Har vi noen begrensninger på differensen det, eller kan den være hva som helst? Kan differensen være positiv? Nei, være negativ? Ja, det kan den være. Men det betyr jo at for eksempel A3 er lik A2 minus 7 kunne det vært. Så det kan være en voksende eller avtagende ledd i hver av dem, i hver av den summen. Så det er ingen begrensning. Det kan være da 0, for det blir ikke det samme tallet. Det er riktig. Det, spørsmålet er, kan det være 0? Og hvis den der er 0, så betyr det at ja, da er det ingen forskjell da, på et ledd og et påfølgende. Da er alle ledda lik. Så svarer jeg, et veldig godt spørsmål, svarer jeg ja, det går an. Men det er veldig rart spesialtilfelle, for da er jo alle ledda lik. Da er det ingen forskjell. Så når den er lik 0, så betyr det at da er, hvis den hadde vært lik 0 her, så hadde det bare vært en sum av enere. For da har A2 vært 1 pluss 0, denne har vært 1 pluss 0, og denne har vært 1 pluss 0. Så alle sammen har vært enere. Så har jeg lyst til å gjøre en liten ting sammen med dere. La oss slå opp på side 241. Så skal vi gjøre noe ganske elegant. La oss slå opp på side 241. 5
2, 1. Skriv bare sum i. Her nå. Nå skal vi finne den summen her, for nå har vi summert dette for hånd, bare gjort det i hodet på en måte. Men nå skal vi finne en formel for summen av en aritmetisk rekke, en veldig kompakt formel, som gjør at vi slipper å gjøre alle disse mellomregningene hver gang. Og vi skal nå bare se på en sum S med fire ledd. Fordi at hvis vi skjønner tegningen etter fire ledd, så skjønner vi det at det 19 ledd. Og hvis vi skjønner at det 19 ledd, så skjønner vi at det Nils antall ledd. Slik at vi trenger ikke gjøre verden mer komplisert enn den er, så vi tar bare fire ledd, og så skjønner vi tegningen. Og det jo det samme som A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Men det det samme som A1 pluss. Men hva A2 for noe? Er noe som har et alternativt uttrykk for A2? Oi. A2. Det jo samme som A1 pluss D, per definisjon. Så den A2-en der, det A1 pluss D. Det bare å ta den her ned. Pluss. Og så tar vi da, oi sånn. Så tar vi da A3, og hva A3? Jo, det denne karen. A3 jo bare A2 pluss D. A2 pluss D. Og til slutt, hva A4? Jo, det jo bare A3 pluss D. Så la meg gjøre en ting til. Det her A1 pluss A1 pluss D pluss. Men A2, så bruker A2 en gang til. Og hva A2? Riktig. A2, det jo A1 pluss D. Slik at jeg setter inn her A1 pluss D. Men da får jeg A1 pluss 2D. Enig? Når jeg setter ut at A1 A2 er lik A1 pluss D. Så setter jeg det inn her. Men da blir det her A1 pluss 2D. Og så setter jeg her at A3 er lik A2 pluss D. Men A2, det jo samme som A1 pluss 2D. A1 pluss 2D, pluss den D-en der. Men det jo det samme som A1 pluss 3D. Så den karen der, kan vi sette inn her. Skal vi se hva jeg, om jeg har gjort rett nå. A skal være 1, sånn skal det være. Og så blir det 2. Sånn skal det være. Jeg gjorde en liten feil. Men A3, det jo A1 pluss 2D. Så setter vi inn det her, så blir det A1 da pluss 3D når vi regner med den der. Så det blir A1 pluss 3D. Og da får vi denne. A1, A1, A1 og A1 har fire stykker. 1, 2, 3, 4. Så vi har 4 A1. Pluss hvor mange Davida har vi? 1 der, 2 der og 3. Det blir 60. Da har vi funnet et uttrykk for summen av fire ledd.
Och då har vi alla sammen uttryckt med hjälp av A1. Man är också enig nu att vi kan också finna summen på en alternativ måte. Det är två måter att finna summen på. Vi kan uttrycka med hjälp av A1 eller vi kan uttrycka det med hjälp av A4. Så det här är ju samma som A4 plus A3 plus A2 plus A1. Vad är skillnaden på det här då? 1 2 3 4 4 3 2 1. Är det någon skillnad? Ja, differensen blir negativ. Jag bara vill sagt det är sånt att 1 2 3 4 plussar vi på dem två så är det samma som 3 nej 4 3 2 1. Och varför är det sån? Igen tillbaka till favoritligningen med. 7 plus 3. Eller 3 plus 7. Det spelar ingen roll om vi hvordan rekkefølge vi summerer, om vi tar 1 2 3 4 och lägger samman eller om vi tar 4 3 2 1 och lägger samman. Det betyder ju ingenting. Men det här är samma som A4. Man kallar A3. Jo, vår A3. Det är ju det samma som A4 minus David. När vi flyttar över den. Vi ska hålla på i 5 minuter och det är nästan 5 minuter igen, i vart fall 2 3. Men då ser vi det att A3 det är ju samma som A4 minus David. Så A3 det är samma som A4 minus David. Och A2 det är samma som 3 minus David. Men 3 var gitt ved det där. Så att då blir det samma som A4 minus 2D. Och den sista där A1 det är samma som A4 minus 3D. Okej med? Men okej. Då börjar vi att tälla. Hur många sådana fyror har vi? Vi har 1 2 3 4 fyror. Så vi har 4 A4. Och hur många David har vi? 1 2 och 3 och summan av det blir 1 2 det blir 3 där då, vi summerar dem 1 plus 2 och så 3 där blir minus 60. Enig? Så här har vi uttryckt S4 med hjälp av A4. Här har vi uttryckt S4 med hjälp av A1. Och då måste ju vara lik för det att det att flytta det att summera 1 2 3 4. Det är klart att det är ju det samma som 4 3 2 1. Och varför är det det? Därför. Okej, men då tar vi summeringen här. Vi tar summerar bägge två S4 plus S4. Alltså vi tar denna summen och lägger till denna summen. Så den första summen här är 4A1 4A1 plus 6D plus den andra fyran är A4 minus 6D. 4A4 minus 6D. Är det någon som lyst att fortälla mig något nu? Vad sker med differensen det? Den kancellerar ja. För minus 6D är nej, plus 6D är minus 6D. Det är ju, går ju bort. Med andra ord,
Da får vi her på venstre sida, får vi 2s4. Og en av dere så ser hva vi kan gjøre med en 4er da. Vi skal vekk det som stod her før da. Ja, riktig. Vi kan faktorisere da. Fordi at den 4er der, den har vi både her og her. Og da kan vi sette den utenfor. Så det vi får da på venstre sida her er 2 sånne S4. Så det vi får. 2 ganger S4, og det er lik. 4A4, 4A1 mener jeg, pluss 4A4. 4A4, og da setter vi 4'en utenfor, og da får vi 2S4 er lik 4 parentes A1 pluss A4. Hva gjør vi nå? Deler på 2 på begge sider, da går den mot den, og vi får S4 er lik 4 ganger A1 pluss A4 halve. Og dette er formelen. Dette er formelen for sum av en aritmetisk rekke. Men når vi ikke summerer 4 ledd, og det her blir Nils antall ledd, hva tror du så skjer med den 4-eren der? Det blir Nils. Hva tror du skjer med den 4-eren der? Det er Nils. Det er helt riktig. Så nå har vi en veldig kompakt måte å skrive summen på en aritmetisk rekke på, og det gitt vi den formelen der. Men før dere går, 2 sekunder til. 30 sekunder skal jeg ha, og det er det hele. Et kort spørsmål til slutt. Den formelen der. Hva er det grunnleggende matematiske prinsippet, den egentlig faktisk, til en viss grad i hvert fall, bygger seg på? Ha det her som en huskeregel, at grunnen til at dette her går bra, kan du si. For her ser det kjempekomplisert ut, og det er kjempekomplisert det vi har gjort. Men vet du hva som er grunnlaget for dette her? Det er dette. Da snakkes vi i morgen.